noen som ønsker å være først ute? Ja, takk. Ok, Tore. Og så får du. Hei, Leia. Hei. Dirigent, takk for at jeg fikk lov å være først ut. Det var gledelig å høre alt det Leila sa. Og da har jo jeg en liten tendens til å være litt for subjektiv. Leila skal være objektiv. Jeg skal stille spørsmål som tar utgangspunkt om jeg mulig har misforstått det. Når det gjelder de intensjonsavtalene som du tok fram i ditt foredrag her, så er det også en kjent sak at undertegnere tok initiativ til foran sametingspresidenten å overlevere et makulert materiale som bestod av disse tre nevnte intensjonsavtalene. Og jeg kjenner også til møteledere, jeg må bruke et halvt minutt på å fortelle at da partier som gikk til sametingsvalg var tydelig på at disse intensjonsavtaler var man i tvil om hadde en gyldighet fremover. Og så da tolker jeg derhen, når jeg hører du sier at Sametinget ikke har vurdert de brukerrettighetene gjennom dialog med de. Og da er jo jeg ganske tydelig berett her i dag hvis jeg får et positivt svar hos deg. Ikke for at jeg skal knemle deg på noe som helst måte, hverken som direktør i Gallo eller som politiker, men å ta et initiativ til å etablere en slik brukergruppe som Sametinget er nødt til å føre konsultasjoner med på vegne av brukerne i området fra Altafjorden til og med via Refsbotn og Repparfjord og Porsangerfjorden, som da er bruker- og rettighetshavere. Og samtidig da også legge inn et krav om at vi på vegne av denne brukergruppen her vil anvende den endringen som er kommet i Finnmarksloven, der også sjøarealene kan inkluderes, og de rettighetene vi har der. Men svare litt konkret på det, Leila. Takk. Ja. Før Leila svarer, så er det en til som har bedt om å få stille spørsmål. Jeg vet ikke navnet ditt. Ja. Jeg bare lurte på, da mineralloven ble vedtatt, så forstod jeg at den ble vedtatt da mot Sametingets vilje. Hva betyr det? Altså, har det noe å si? Betyr det at man for eksempel ber om en revidering av loven etter hvert? To vidt forskjellige typer spørsmål. Det første var jo nærmest, jeg burde ha to dager til å svare på. Ja, jeg mener jo det oppriktig, både sett fra et faglig ståsted, når du ser på all den materien som dere alt for fort måtte gå igjennom i dag, så harmonerer ikke de avtalene som Sametingsrådet har inngått med de her tre gruveselskapene. Det harmonerer ikke med sånn som sånne typer avtaler faktisk burde bli gjennomført, og ja, den effekten som de burde ha. Vi har jo opplevd at de avtalene har nærmest fått en motsatt effekt. De nærmest blir brukt mot de samiske rettighetshaverne, og som et pressmiddel for at de skal samtykke til aktiviteter i deres rettighetsområder som de egentlig ikke ønsker. Og dette er en erkjennelse som jeg gjør også fordi at jeg selv har vært delaktig i den prosessen om å få på plass sånne typer avtaler, og som jeg mener ble, helt oppriktig igjen, mener ble gjort med den beste intensjonen å faktisk ivareta de samiske rettighetshaverne, fordi at mineralloven er for svak på det området. Men når det er sagt, så har vi gjort oss noen erfaringer med hvordan selskapene har brukt de avtalene, som jeg i hvert fall mener at Sametinget må ta inn over seg når man skal vurdere fremtiden til de her avtalene. Vi har jo ikke er med i styringen i Sametinget mer, så jeg kan på ingen måte svare på vegne av Sametinget. Men jeg vet i hvert fall at det partiet jeg representerer på Sametinget har gjort seg opp en mening om at de avtalene i den form de er nå ikke er bra. Og de er ikke bra heller for Sametinget, fordi at det vil jo skape en
en avstand i forhold til de samiske rettighetshavere. Fordi at de samiske rettighetshavere oppfatter at disse avtalene ikke har noen legitimitet. Sametinget har inngått i avtalen uten å ha den nødvendige oppbackingen fra sitt eget folk. Så det er på sin plass å drøfte den på Sametinget. Jeg forstår at det skal opp en mineralsak i februar, nei, mars blir det vel, i plenum. Og det blir den første behandlingen som Sametinget da gjør av mineralspørsmål. Og da tror jeg den her spørsmålet om avtalen også kommer opp. Og da blir det spennende å se hva et flertall, hvilket flertall er det på Sametinget nå i forhold til de. Så det med avtalen er jo bare en liten del. Som jeg sa, at det var, avtalen henger sammen med etableringen av Protect, det henger sammen med mineralveilederen, det henger sammen med at Sametinget faktisk nå gjør, prøver i hvert fall, å fylle de hullene som er i mineralovgivningen på egen hånd, uten noe særlig bistand fra regjeringen. Men det er klart det er tøft, det er vanskelig, fordi det er også interessemotsetninger i det samiske samfunnet. Man må samle interessene, identifisere rettighetshaverne, og så få på plass gode kommunikasjonslinjer mellom Sametinget og rettighetshaverne, som gjør at ingen føler seg overkjørt. Når det gjelder det her med hvorfor altså Sametinget sa nei til mineralloven, altså hva betyr det egentlig? Det vedtaket er jo ganske omfattende. Den her veldig raske gjennomgangen jeg hadde av det folkerettslige, det er alt innbakt i det vedtaket på Sametinget, hvor man sa nei til loven. Når man har sagt nei til mineralloven på Sametingets side, så har man jo i utgangspunktet også sagt nei til aktiviteter, gruvedrift som er hjemlet i lov, og som ikke har noe aksept fra Sametinget. Det er jo det som blir problemet da, at Sametinget på en måte sto i en situasjon at man måtte da velge ta et strategivalg. Skal man si nei til absolutt alle aktiviteter, og kanskje risikere å sette seg selv på sidelinjen? Eller skal man ta styringen? Og si at hør her, det er ingen mineralaktiviteter som skjer uten at Sametinget gir sitt samtykke. Og det var det siste som var et stort flertall på Sametinget for at Sametinget skal være den, også blant de som da gir sitt samtykke til mineralvirksomhet. Men jo, det er en lang liste over ting som skal inn i loven når den skal revideres, når den må revideres. Og den forrige regjeringen åpnet jo for en revisjon av mineralloven. Og det har jeg skjønt i den nuværende regjeringsplattformen, så avvises det totalt. At det blir ikke en revisjon av mineralloven de neste 10 årene. Så det er et ganske tydelig signal da, på en annen politikk fra den regjeringen som er nå. Så det er spennende å se hva som nå skjer. For Sametinget var veldig forberedt på å gå inn i en prosess med å være konstruktiv. Og bidra til at loven blir akseptabel også for samiske rettighetshavere. Nå ser det ut som at det ikke blir en prosess. Ja, jeg tror jeg vi er i ferd med å få et nytt foredrag. Selv om det aldri er så bra. Så vi er kanskje nødde å... Kort spørsmål, ellers blir dere klubba ned. Det kan bli... Dersom Bjørkjåge Grue blir aktuell, hvem er det da i tilfelle som skal ivareta de sida rettigheter for Høyesterettsdom i Seiland-saken? Og det andre spørsmålet er jo det at hvem skal i tilfelle Arctic Gold gjøre en, hvordan skal det si, altså, skjult avtale med av oss regningsutøvere? Hvilken sida, når sida rettigheter grenser ikke er på plass i Gjetjåvagjområdet? Dette er ikke et spørsmål, det er, refererer litt til det Toruf tok opp her med det her møtet med Sametinget og sametingspresidenten i begynnelsen av september i år. Ordet som Leila brukte her, hvordan avtalen
brukt disse avtalene med de forskjellige gruveselskapene. Det være seg Sydvaranger, Nossi og Arctic Gold. For Nossis tilfelle så kom det klart frem ved det her møtet at Sametingsrådet hadde satt som nærmest som et krav at Nossi skulle gjøre også avtaler med reinbeitedistrikt nummer 21. Fjetter. 22. Ok. Noe de ikke har gjort. Også tilbake til det her med hvordan avtalen brukt av Nossi. Det vil si, det jeg vil fortelle her veldig klart, Nossi har ikke gjort noe avtale med fjetter. Men i dette spillet så har de spilt på det her som om det en avtale mellom Sametinget og Nossi. Takk. Takk. Det var godt. Ja, det alltid fint å ha en tidligere lærer som korrigerer tidligere elev. Så det helt riktig. Jon sier, jeg trenger på å si noe mer. Sånn er det. Akkurat sånn var det. Det første spørsmålet til Per Gjørt, det tror jeg vi må ta en kaffe og snakke om. Jeg tror vi sier det sånn. At det er alt for omfattende til å begynne å svare på her. Men det andre, hvem skal Arctic Gold forhandle med? Hvem er de rette rettighetshaverne når det ikke foreligger noen veldig tydelige avklaringer på hvem det er som har retten til de områdene? Det mener jeg en oppgave for jeg snakker om klassifisering av områder, rettighetshaverne, identifisering av rettighetshaverne. Det må skje i alle de områdene hvor det snakker om at det skal komme industri. Da må man kartlegge hvem er rettighetshaverne og identifisere de områdene som brukes. Så det må skje, og mer konkret enn det kan ikke være dessverre, fordi at der tror jeg man vil få også en ganske lang liste av brukere, ikke bare reindrift, det vil nok være ganske mange andre også som bruker området, og som kan være rettighetshavere. Så alle de skal, veldig banalt sagt, men alle skal høres i en sånn prosess, og alle skal kunne fremme sine egne rettighetsinteresser. Ja, takk skal du ha.